Gå inn i hagen, gjennom roseportalen med fuksia. Angels gather here, liten dragonfly. Så er det Buddha. Remonterende jordbær, rukla som har gått amok, tomater, agurker, butternut squash, bønner, solsikker, calendula, kailan, slangeagurk, forskjellige kål, rosenbønner baki der, syriner, magnolia, poteter, en squashplante, tror jeg. Begynte å høste av potetene. De smaker utrolig godt. Litt roser. Klematis. Goldenrod, er det ikke det den gule heter? Den skulle ikke være der, så den må flyttes. Et nytt plommetre, som, nei, morelltre, som hadde litt problemer med bladlus og maur, men det ser ut som det overlever. Oppstammet syrin. Jeg har akkurat fjernet masse stauder. Her er et epletre sådd fra frø. Det skal plantes et eller annet sted. Plommetre, stadig beskåret av rådyr. Den røde ulltråden er et forsøk på å hindre det. Comfrey, valurt. Det har jeg nå mange steder på tomten, også sådd fra frø. Og dere skulle bare kjent lukten av den liljen. Det lukter helt nydelig. En japansk kiwi. Ser som klarer seg veldig bra. En dobbel kirsebærplante. Jordbær som er blitt spist av små kryp. Poteter. Morelltre ga utrolig mye frukt i år. Her er det poteter å høste. Her blir det masse, masse hageblåbær. Og faktisk noen plommer. Mer remonterende jordbær. Pil. Rabarbra. Landmørbeter. Trengs det lukes litt her da. Rein.
mandeltre jeg sådde fra frø nederst. Det vokser og gror. Fiken. Masse grønnsaker. Fugelkulturbed. Det første er laget. Det tredje er laget. Den andre er laget. Noe som skal bli en mandalahage etter hvert. Masse deilige blåbær. Ser du? To drueplanter. Lykkefunnrosen har jo blomstret nå. Her er det også mye som bare går i frø. Fuglebade. Squash. Zucchini, duftkaprifol, her må det ryddes, det vokser litt bønner og litt forskjellig, som har så vidt overlevd rådyrenes herregjenger, rådyr, fugler, snegler, mint, hasselnøtter, fontenen min. Stevia, sitronmelisse, gressløk, løk, tornless, thornless, blackberries, toyberries, mint, timian. Agurker, paprika, chili, bønner, salater, kål, remonterende jordbær, calendula, persille, oregano, til her er asparges som ikke er plantet ut enda, solsikker, dill, bønner, man ser størrelsen med noen av de tomatene, er helt utrolig. Noen av hvite gulrøtter kommer det her. Jeg vet ikke om det senes. Tomater. Blomkarse, koriander. Cutting come again. Salat, oregano, chili, hageblåbær, pineapple, sage og thai basil, iceberg salad, mere salat akkurat, masse kirsebærtomater. Solsikker, bønner, gule jordbær som skal plantes ut, masse chili, forskjellige typer. Oversikt, skoghaven med epletrær, pæretrær, fersken, masse bærbusker.